Mens i dag så har jeg vært på kunsten min i faen. Og det en ganske vanskelig kurs. Altså det finnes ingen skole hvordan man lærer å være på foredrag i kunsten i faen. Det vet jeg kanskje ikke folk skulle i foredrag som det som gjør på den kunsten å gi faen en veldig sånn balansert kunst. Fordi du kan ikke gi fullstendig faen for deg. Det går jo på bekostning av resten av livet. Men når jeg har klart å gi akkurat passelig faen, så kan jeg spra det igjen. I dag så vi samlet her i anledning av det som heter Verdensdagen for psykisk helse. Og det vi ønsker å oppnå i dag, det jo at vi setter litt fokus på et tema som ganske viktig for alle mennesker, for alle har en psykisk helse. Noen sliter mer enn andre, og det vi ønsker å gjøre i dag å sette et navn på det og sette og beskrive det litt grann, og ikke minst hvordan man kan tenke litt annerledes om seg selv og kanskje få litt hjelp til å komme inn i bedre mønstre med tanke på deg selv da. Og det jo det som ordtaket også, se hverandre, kast maska når vi står sammen, så og tenke litt annerledes om oss selv, så føles det annerledes også. Underbyggende trangen til å gjøre noe, at man ikke har noe styring på oss selv. Det som en kløve overalt. Dette måtte jeg gjøre for at jeg bygger etter hvert. Tromp alt. Jeg satt med pen og blyant og spilte fullt trommesett. Jeg var jo ganske god. Jeg snakket jo så vidt om det sånn, når vi kom til denne identitetsgreia, å finne seg selv. Og jeg kaster jo maska hver gang jeg er oppe og snakker. Litt sånn som vi snakket om i sted, og så blir vi alle sammen observert, og så blir vi plassert en plass. Så er det opp til oss da, og så behold maska eller kast maska, og vise hvem vi er, og definere vår egen identitet. Og frem til jeg var ganske gammel, så slet jeg jo veldig med å kunne definere meg selv, min plass som meg selv. Vi blir jo veldig bevisstgjort av alt rundt oss, hvordan det er forventet at vi skal være. Og dette skaper jo en konflikt i og med at vi er unike individer. Noe som forverrer denne prosessen å finne seg selv. Så hos noen kan jo ta unødvendig lang tid og oppdage hvem jeg er, hva jeg står for, hva jeg ønsker, hva jeg vil. I og med at samfunnet har skreddersydd en sånn ferdig oppgave. Så den aldersgruppa som vi har pratet for i dag, er jo i en veldig viktig fase. En livsviktig fase. Og sånn sett så fremstår dere akkurat der. Det synes jeg dere, der skiller dere seg litt fra hverandre, for du presterte ikke så bra som Camilla gjorde, og du fikk ikke den bekreftelsen. Så du tenkte at jeg har ikke sjans egentlig. Jeg fikk jo bekreftet at det var en idiot. Ja, det gjorde du. Ja, du fikk den form for bekreftelse, og du følte deg at du hadde ikke noe du kunne oppnå noe særlig her i livet, og du kunne egentlig ikke være ikke så veldig mye positivt. Det var din tanke om deg selv og omtrent på denne tida. Så utrolig viktig, og jeg tenker at selv om dette kan være et ekstremt eksempel for mange, så tror jeg at alle dere kanskje kan kjenne dere igjen i noe av dette i forhold til det med å høre på sin indre stemme, ta en liten avsjekk med seg selv, og sørge for at man på en måte kaster den masken som man har på, og ser hverandre for den som du faktisk er. Og ikke minst tenker på at alle de andre har det på samme måten som deg selv i mange sammenhenger. Jeg tenker at det som er veldig viktig, i hvert fall sånn fra mitt ståsted, å fortelle til ungdommene, det er jo at det å stole på seg selv, det å ta frem noe av det med hva er det som er viktig for meg, hva er det jeg liker, hva er det jeg står for, hva er det jeg mener er viktig. Og faktisk kunne klare å stole på det i møte med andre, og ikke la seg styre så veldig mye av forventningene fra andre i forhold til hvem du skal være, hva du skal klare, hva du skal mene, og så videre. Så hvis du skulle gi et råd til ungdommen, så er det å prøve å finne den du egentlig er, og være litt mer i harmoni med deg selv. Ja. Kjempebra. Skal vi ikke gi deg noe skikkelig applaus?